David, du må gå med mat til brødrene dine i krigen. Ja, far. Er det noen som tør å kjempe mot meg? Herren som har berget meg fra løve og bjørns glass til å berge meg fra Goliat. Vil du låne rustning og sverdet mitt? Jeg er ikke vant med rustning. Jeg vil heller ha steinslynga mi. Ok. Skal du kjempe mot meg, din pingle? Jeg skal gjøre deg til fuglemat. Du kommer mot meg med et sverd, lanse og kaste spyd. Men jeg kommer mot deg i Herrens navn, allhers Gud. Bra, David.